I denne videoen skal vi se litt på vinkler, hva en vinkel er, og litt på vinkelsummer i trekant og firkant. Trekanter og firkanter. Hva er da en vinkel? En vinkel er den figuren, eller den formen som skapes av to streker som kommer fra ett punkt. Her er to beine streker, to rette streker, som kommer fra dette punktet her. De kommer fra samme punkt, og vinkelen det er forskjellen i hellingen på de to. Den går bort fra sånn, den går litt mer på skrå. Og forskjellen der kan vi måle her. Hvor stor forskjell det er i helling. Her er et eksempel. Her er to pinner som kommer ut fra samme punktet her. Og de heller forskjellig. Den ene heller oppover sånn, og den andre heller litt mer. Så kan den hellingen øke. Forskjellen kan øke, helt til for eksempel vi får, ikke dette helt nøyaktig, men ca. 90 grader, der den ene går rett bort, og den andre går rett opp. Så vi måler vinkelen i grader. Den minste er 1, og så teller vi oppover. Når den står rett opp sånn, og den andre er rett bort, så er det 90 grader. Og når vi tar den helt bort igjen der, så har det gått 90 grader til. Har vi tegnet litt av den her. Først 90 grader, så 90 pluss 90. Og da ser vi at den vinkelen som der han er kommet helt bort igjen der, det er 180 grader. Og så kan han fortsette til 190, 180, 190 og 200, og så til han står rett ned. Sånn, cirka. Da er det 90 pluss 90 pluss 90, som er 270 grader. Og så kan han fortsette da, etter han har kommet tilbake igjen rundt en hel runde. Og det er 90 pluss 90 pluss 90 pluss 90, som er 360. Og det kjenner dere kanskje til fra snowboard og alpint og sånne ting. 360 grader. Da har det snurret rundt en gang. Og sånn er det med vinkler også. Hvordan måler vi en vinkel? Da trenger vi en sånn her. Dette kalles en gradskive. Og det er 3 ting du skal tenke på den gradskiven. Det ene er det punktet der, i midten der. Og det andre er den streken som går her. Og det tredje er de tallene som er her. Sånn, det du gjør, du setter det punktet på gradskiven midt på det punktet på vinkelen, der så de møtes, så vinkelbeina møtes. Det er det første du gjør. Det andre du gjør er at den streken som går her, den må du lage gå akkurat parallelt med, akkurat opp på en av de vinkelbeina. Da velger jeg den nederste. Det er det andre du gjør. Og det tredje du gjør er å lese av hvor mange grader det er. Og her ser du at her begynner den på 0, og så teller du opp til 31 grader. Så den er 31 grader. Du vil alltid ha 2 sett med tall her. Her er det 180, 170, og her teller den ned. Det er fordi at den begynner på 0 der borte. Så du kan velge om du bruker den innerste eller den ytterste skalaen her. Men sant? Husk at du begynner på 0 der, så teller den opp. Så den er 31 grader, denne vinkelen her. Så går vi på et kvadrat. Et kvadrat har 4 vinkler med 90 grader, og da er total vinkelsummen i en firkant, og et kvadrat sånn som her, det er 90 pluss 90 pluss 90 pluss 90, som er lik 360 grader. Så det er summen av vinklene i dette kvadratet. 90 pluss 90 pluss 90 pluss 90. Så hvis jeg tar og deler den i 2, tar en diagonal her. Oi, det var ikke så lett med en hånd. Sånn, la oss se denne beina. Diagonalen her,
Da vil jo det være, den vil være delt i 2, 45 grader, og den vil være delt i 2, og det er 45 grader. Så vil jo den være 45 grader, og den være 45 grader. Så når jeg delt den 90 graders vinkelen der i 2, så får du 45 pluss 45. De to vinklene der blir 45 hver, og samme her. Og da får jeg at vinkelsummen i en trekant, den er jo 90 grader. Her er 90 pluss 45 pluss 45. Så summen av vinklene, som du plusser på sammen alle tre vinklene i en trekant, blir da 90 pluss 45 pluss 45, som er 180 grader. Altså halvparten av vinkelsummen i en firkant. Så det er viktig. Vinkelsummen i en trekant er 180. Vinkelsummen i en firkant er 360. Og vinkelsum, det er da summen av alle vinklene i en figur, plusset sammen. Da kan vi løse denne. Hvor mange grader er den siste vinkelen? Den ene er 60 grader, andre er 90. Og da har du da at det skal være 180 grader totalt sett. Så hvis du trekker fra 90 og trekker fra 60, så får du sånn. Da vil du se at svaret her blir 180 minus 90, det er 90 minus 60, det er 30 grader. Så den er 30 grader. Og det kan vi sjekke. Setter punktet på gradskiven akkurat på spissen der. Snur gradskiven sånn at den streken her på gradskiven treffer akkurat den ene vinkelbeinet. Sånn. Og så kan vi lese av at den er 30 grader. Akkurat. Oi. Der. 30 grader. Du må kunne bruke gradskiven, og du må vite at summen av vinklene i en trekant er 180 grader. Summen av vinklene i en firkant er 360 grader. Og da kan du finne vinkler som ikke er oppgitt hvis du har de to andre. Lykke til!